Å finne en parkeringsplass kan være en prøvelse I seg selv. Ikke minst I større byer. Ofte finner man ingen ledig parkering. Og hvis du først skulle være så heldig å finne en plass, finnes det I dag ingen lettvinte løsninger hvor du kan reservere denne. Om du I tillegg foretrekker å stå inndørs eller har behov for å kunne lade bilen, møter du plutselig på et helt nytt sett med problemer. Alt dette har vi løst ved å lage markedsplassen AllotAspot. Med AllotAspot kan du enkelt finne og reservere den parkeringsplassen du ønsker I god tid før du faktisk trenger den. Slik at du både kan spare deg selv og miljøet for unødvendige belastninger. Du går bare inn på nettsiden eller på appen, søker opp byen du trenger parkering I, velger den parkeringsplassen som passer dine behov best. Og betaler. Fiks ferdig. Spar tid, penger og miljøet.